til nok en forelesning i IB 115 serverdrift. Nå har jeg kommet ut av tellinga, så det er ikke så nøye. I dag så skal vi prøve å prate om e-post. Vi skal bare prate om levering av e-post. Vi skal ikke prate om lesing av e-post. Det betyr at det er SMTP vi skal prate om. Før vi gjør det, så kan vi bare ta en liten kikk på planen vår. Sånn er omtrent rett. Så vi er kommet omtrent i uke 34 og 39, hvor vi prater om SMTP. Og så neste uke så skal vi prate om, stig på, om e-post, aliaser og lister. Og så går noe litt sånn som det her. Det som mangler i den planen her, det er en uke hvor jeg er borte. Og da skal dere lese om, det er mulig, det er det uke 42 også, at det stemmer. Det er lesing. Jeg har ikke sjekket om det akkurat ukenummeret stemmer. Men ellers så er det planen vår. Så det er jo litt sånn forvirrende for dere å holde på med Apache 2-oblingen fortsatt. Jeg ga jo dere en utsettelse fordi at jeg følte at det var mange som var kommet litt tregt i gang. Vi må være kjappere i gang, altså. Og så har vi forelest om Samba i forrige uke. Og der kommer det selvfølgelig en omling. Det kommer en omling om alle de store protokollene eller viktige verktøyene. Og så begynner vi å forelese om SMTP. Men vi har et pensum vi skal gjennom, så vi må ha litt progresjon. Så håper jeg dere ikke blir helt forvirret av det. Jeg håper det i alle fall. Kan ikke helt stoppe opp heller, for da rekker vi ikke å bli ferdig. Så, ja. Så pausen i dag er det lurt hvis dere bruker til spørsmål da, som dere har til oblig 2. Sånn som dere på i morgen, er det det? Da øvingen begynner å bli litt ferdig. Sånn som dere nesten er i mål i alle fall. Kommer litt lenger enn punkt 1 og punkt 2. Det jeg, før jeg begynner å prate om SMTP, så nå har det med å komme med sånne her vennlige formaninger, ikke sant? Som kom på forelesning, check, det har dere gjort i dag, veldig bra. Andre tingen, lese kapittel i læreboka som stemmer overens med det som vi foreleser om. Det aner jeg ikke om dere har gjort, men det er alltid lurt. Og så, vær så god, stikk på, begynne på obliggen med en gang det blir lagt ut. I alle fall ikke utsette det til helt på slutten, for da rekker dere ikke det. Hvis man på en måte klarer å få inn det her i mønstret med komme på forelesning, lese læreboka, begynne med obliggen, så går det mye enklere. Det som er veldig positivt, det er at jeg begynner å få litt e-post. Dere har skjønt det at, ok, for å få til det her, så må dere sende e-post og spørre meg. Det holder ikke bare å komme ned på labben og en hel uke ikke få gjort noe fordi at dere ikke fikk til en eller annen ting. Dere må kommunisere med meg og gjerne bruke e-post eller gjøre det på Facebook. Det er ikke så nøye. Det som er litt dumt av det er at det er fortsatt litt sånn forvirring om hvordan ting henger ihop. Vi startet med en sånn kommandolinjekurs som gjorde at vi klarte å navigere rundt på filsystemet, ikke sant? Vi gikk opp og ned, vi kunne lage mapper, vi kunne opprette filer og alt det her. Ikke glem det, selv om dere nå på en måte holder på med Apache. Så når vi da holder på med Apache, så må vi begynne å huske litt sånne grunnleggende ting som jeg sa om filsystemet igjen. Hvor ligger konfigurasjonen? Hvor ligger konfigurasjonen hen? For alle programmer. Thank you. Veldig enkelt og greit, men fort ut å glemme. Men ok, så hvis dere skal konfigurere Apache, så skjer det i ETC. Det skjer spesifikt i ETC, Apache 2, Sites Available og navnet på den konfigurasjonsfilen som dere opprettet. Så når dere skal konfigurere Apache, så skal alt gjøres i den konfigurasjonsfilen. Dere skal ikke drive og kjøre masse kommandoer rundt omkring. Selv om det som kanskje forvirrer dere er at dere må jo aktivere konfigurasjonsfiler, og dere må jo kanskje aktivere modul, men allikevel arbeidet dere gjør, måten dere konfigurerer Apache på, skjer i den filen som ligger i ETC Apache 2 Sites Available. Men så snakker jeg om var, www og sånn. Ja, det er de filene som Apache skal vise. Det er da vi holder på med document root, det har nesten alle sammen gjort, det vet jeg. Da forteller du Apache hvor den skal hente filene som skal leses fra. Men prøv å skille de der to tingene fra hverandre. Et sted er konfigurasjon. Et annet sted er filene som programmet bruker for å vise eller generere og så videre. Sånn er det med en database også. Den har konfigurasjonen sin et sted.
men selve databasene ligger et annet sted. E-post, konfigurasjonen i ETC, Qmail, filene et halvt annet sted. Det der gjentar seg gang på gang på gang. Så det er viktig å ikke rote med det. Sånn. Det skal dere, ja. Det er helt riktig. Så der har de en monolittisk fil som inneholder alt sammen. Når du husker når vi startet å prate om Samba, så sa vi at Debian har delt opp i mange små filer og sånn. Men den type spørsmål, kjempebra, ikke sant? Hvorfor snakker læreboka om HTTP, det er konf? Det bruker jo ikke vi. Og da kan vi svare på det en gang, og så blir vi mindre forvirret. Så bare dere, det her er en type kurs som er utrolig tungt hvis dere ikke er litt aktive. Og det var nok formaninger. Lover å komme i gang nå. Skal vi se. Det er ikke svømmeklubben. Ikke samba, men e-post. Yes. Så vi skal bli kjent med SMTP. Vi skal se hvordan den protokollen foregår, og så skal vi se de vanligste problemene med den. Og dere vet at problemene med e-post er spam og phishing. Hva er phishing? Bruker dere det uttrykket? Ja, noen av dere vet, har brukt det. Det er altså når man prøver å, jeg pleier å si det på norsk av og til, fiske etter informasjon, prøver å sende en e-post for å utgi seg for å være noen andre. Gjerne fra Skandiabanken her i Norge. Du må endre passord, gå til dette nettstedet som da tilfeldigvis ligger i Russland. Dere kjenner til det her. Og de her tingene skal vi på en måte forstå hvorfor det er så lett å gjøre. Og så skal vi se om vi kan gjøre noe med spam-problem og sånn. Og det her er sånn generell kunnskap som IT-studenter bør ha. Og så skal vi vite så vidt hvordan SMTP fungerer. Ja, det stemmer. Det er det her vi skal prate om. E-post er knallgammelt. Dette er en ny rekord på årstall. Nå er vi tilbake til 1965, første gangen det ble sendt. Men e-post, sånn som vi kjenner det, kommer samtidig med internett og sendt over SMTP. Men det er en veldig, veldig gammel applikasjon. Og selv om dere ikke er så glad i e-post, så er forretningsverdenen, altså det næringslivet og det offentlige, fryktelig, fryktelig glad i e-post fortsatt. Når vi blir kvitt e-post, det tør jeg ikke spå. Men det er sannsynlig at dere må slite med det også. Så derfor så prater vi jo litt om det, og en e-post det er veldig lett å beskrive. Det er som en konvolutt, og så er det et innhold. Og det her er litt viktig å skjønne at når dere får gamle dager da, det er jo litt dumt å prate om konvolutt og innhold, for det er ikke så mange av dere som sender brev, men dere vet hva et brev er, ikke sant? Da vet dere at utenpå brevet så sender vi hvem det er til, og på baksiden av konvolutten så skriver vi kanskje avsender, men inni brevet så står det, er det et nytt ark, hvor du kan skrive hva som helst. Ser dere forskjellen, altså ser dere poenget at utenpå konvolutten, for at det skal komme frem, så må det stå riktig adresse og riktig navn. Men inni konvolutten så kan dere skrive akkurat hva dere vil. Og sånn fungerer SMTP-protokollen også. At du må fortelle sannheten når du skal sende den, men hvordan selve e-posten ser ut, kan du lyve som bare F. Og det er det som gjør at både spam og phishing er så immer lett. Så finnes det litt rande mekanismer for å stoppe det her, men det er essensen. At det er en protokoll som er bygd på tillit. Hele internett er egentlig bygd på tillit. Alt sammen, når det var startup, var jo mellom forskere som stolte på hverandre, og så har etter hvert, ja, dere vet hvordan det har blitt. Mye kriminelle og mye andre. Jeg tenkte vi skulle begynne med å gå rett på en e-post og se hvordan den ser ut. Der har vi en pinne. Det her er altså hvordan en e-postmelding ser ut. Det her har ikke så mye med selve protokollen å gjøre, men det er hvordan en e-postmelding ser ut. Og denne meldingen den er fra 2006 eller noe sånt. Det er ikke noe vits å finne noen nyere melding. 10-årsjubileum for at denne har vært i livet. For at det ser helt likt ut. Så hvis vi skal skjønne noe av denne, så er det jo akkurat sånn som HTTP. At du har noen nøkkelord og noen verdier, og de er skilt da med et kolon. Så return path, altså det er stien som det skal returneres til, og det er vanligvis den som har
sendt det. Den ikke så lett å tukle med. Og så ser dere at det kommer received, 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 received. Hva foregår her? Jo, det er faktisk sånn at en e-post den går ikke vanligvis direkte fra en person til en annen. Den går innom mange servere på veien. Det er litt sånn som å kjøre på en bilvei. Det er ikke så lett å kjøre uten å følge veien, så da går det innom forskjellige bilveier med forskjellige nummer. Og da er det sånn at du skal begynne å lese på den nederste for å finne ut hvor det startet fra. Så da er det, og det her, hvis dere for eksempel lurer på om en e-post er ekte eller noe, så kan dere begynne å rote litt i det her, og det klarer spammerne veldig sjeldent å skjule. Så den her var sendt fra en maskin som heter Josef. De som, og så står det MI, det står for Matematisk institutt. Det var der jeg jobbet i 2006. Og det tydeligvis så var de ganske kristne, de som drifta IT-anlegget der. Alle de her hadde kristne navn. Så den var sendt fra Josef, det var min private PC. Så havna han til SNTP student UiB, som dere skjønner er e-posttjeneren for studentene på UiB. Og den her, den skulle sende videre. Hvor skulle jeg havne hen? Jo, den skulle havne her oppe. Det var et svar til han her oppe. Så kom en fra Nille, som var bare et alias fra den der. Og den var tatt imot av Rasmus UiB, som er en annen maskin igjen. Fortsatt så er vi bare på UiB. Og det er hoved-e-posttjeneren på, eller var da, på Universitetet i Bergen. Og så ser vi at den Rasmus sendte den videre til SIL. Her hos meg, her i Molde. Da har vi kommet hit. Ja, vi ser her forresten at han Josef her, det var han, nå rotet jeg litt, han Carl Ove, som satt på Josef. Jeg var leder flyttet i Molde på 2006. Og så ser vi at den her er SIL. Den tok imot og leverte den, eller Malle tok imot den fra SIL da. Så den går innom altså 1, 2, 3 maskiner i Bergen og 2 i Molde. Og sånn er et vanlig oppsett, for at du har en maskin som står ytterst og filtrerer for spam, og så har du en innenfor som tar og kanskje sorterer og så videre. Men det er ikke så nøye. Poenget mitt er bare at de her received-headerne er det mange av. Begynn å lese nederst. Den nederste dere finner er den første som skjedde, og så leser dere oppover. Gjør vi det her ofte? Nei, veldig sjeldent. Men det er litt artig av og til da, å se hvor e-poster faktisk kommer fra. Og så kommer det en blank linje. Nei, den har ikke kommet enda, den der nede, unnskyld. Og så kommer det de som forteller litt grann om hvem det er fra og til. Så det var fra Carl Ove og til meg. Og så står det emne, bla bla bla, og så står det en dato, og så står det noen referanser til tidligere meldinger i denne samtalen. Og det er det her som gjør at de kan danne en tråd av en samtale, sånn som dere er vant til, enten på et forum eller i Messenger. Så her kan vi følge historikken bakover. Dere ser at meldingene, ID-ene til meldingene har årstall og millisekunder, så det er ganske lett å spore det i tid, og så videre. Nei, det her skal dere ikke huske, ikke sant? Dere skal bare skjønne at det er sånn det er bygd opp. Prøv å tenke sånn. Og så kommer det litt metadata her nede. Dere husker vi snakket om MIME, som altså er muligheten, multimedia-muligheten i e-post. Så her er det versjon 1 de bruker. Har vi brukt noe sånt? Content type? Text plain. Ok, så her er det ikke brukt noen bilder i det hele tatt. Det er ren tekst. Ikke noen binære ting. Og så står det hvilket tegnsett det er sendt i, og så sier det noe om er det her i selve e-posten, eller er det et vedlegg? Og det handler om hvordan det skal vises. Og så er det ID-en for akkurat den meldingen her, og så står det litt om hvordan det er sendt som 8-bit, og ikke som UTF-8 og sånne ting. Ja. Masse informasjon for de som er interessert, men det her er jo hovedsakelig for dataprogrammer, for e-postprogrammet ditt, sånn som de skal velge og hvordan de skal vise det. Men fra og til er noe greit her oppe. Men de kan du da lett forfalske. Og det er det som veldig ofte skjer. Og så etter at alle de der linjene er ferdige, så kommer det én blank linje, og så kommer selve meldingen. Ligner det der på HTTP, eller? Husker dere hvordan en post request så ut? Masse headere, mellomrom, og så de variablene som dere sendte. Når dere fikk svaret tilbake, så var det en responsstatus, en blank linje og HTML-sida. Så det er det samme setup igjen. Altså, det er ikke så mye nytt her. Det er bare litt andre ord. Så kommer da bla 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 det som vi skrev til hverandre. Og dere ser her at det var 17 linjer, og det var 532 tegn i
33 tegn i den meldingen. Sånn ser en e-postmelding ut. Og så er måten man da utveksler den her. Og det som er at alle de her headerne her, med unntak av received, kan du forfalske. Received legges til av e-posttjenerne hele veien, så de er det vanskelig å forfalske. Men alle vi som sender e-post, vi bestemmer de her. Så her kan vi lyge hvis vi vil. Si at det er fra noen andre, og til noen andre enn det vi hadde tenkt til. For det er ikke det som... Det som står her, det er egentlig allerede inne i konvolutten. Det er når vi kjører SMTP-protokollen at vi bestemmer hvem det er til. Så dette er en e-postmelding. Bare ren tekst, masse headere, blank linje og så selve meldingen. I utgangspunktet ikke veldig komplisert. Og så er da poenget hvordan du sender den. Og det gjør du da med SMTP. Så det er også ett regelsett for hvordan en melding skal se ut. Og så er det en beskrivelse av protokollen hvordan du sender en sånn melding. Og de er knyttet ihop ved at du, når du sender, så legges det til et sett med en ny received-linje hver gang som genereres inni der, for å kunne spore hvordan meldingen var sendt. Og that's it. Så da tenker jeg at vi snart skal komme til selve SMTP, som er det som er på en måte like moro som HTTP. Det er ikke så mange som synes det er gøy da, men... Men jeg tenkte vi skulle bruke noen ord som vi aldri bruker lenger. Jeg tviler på at noen av dere har hørt om det, men av og til så ser vi det i beskrivelse av programmer. Så en MUA, det er e-postprogrammet ditt. Altså for mange av dere så er det webklienten når dere logger inn på Gmail eller Hotmail. Det er Mail User Agent. Det er den som brukeren sitter og leser e-posten med. For en som er i næringslivet så er det som regel Outlook. De fleste har standardisert på Outlook. Det er selvfølgelig masse andre programmer. Det er sikkert noen som bruker Thunderbird hvis de bruker åpen kildekode, og så har du Mail som er på Mac'en din. Og så, ja, masse muligheter, men det er også en MUA på fint. Så har vi en MTA, som er en Transport Agent, og det er den som sender e-posten for deg. Det er SMTP-tjeneren. Det er det programmet som vi egentlig skal prate om i dag. Og så har vi en MDA, og det er en agent som leverer e-posten lokalt. Er det noen av dere som har satt opp filtreringsregler i Gmail? Når det kommer, ja, ikke sant, det er et par som har gjort det. Noen som har prøvd Outlook, så kan du gjøre det. Ikke sant? Hvis det kommer fra den avsenderen her, så setter vi inn i den e-posten der. Eller som Kai Olsen alltid pleier å gjøre, kommer det fra administrasjonen, så sletter vi det. Så sånne regler kan man sette opp. Det er da en MDA. I Outlook så er det integrert i programmet. I Gmail og Hotmail så er det integrert i programmet, men på en Linux-maskin så kan man se for seg at det er adskilt. Hotmail er jo Outlook. Ja, bra. Kjempebra spørsmål. Så når jeg snakker om Outlook, så snakker jeg om Outlook-programmet, ikke nettstedet. Så Outlook er da den standardiserte e-postprogrammet for næringslivet, som altså kommer med Office-pakka. Så jeg snakker ikke om Outlook.com, nei. Bra kommentar. Og det der feilen gjorde jeg i fjor, og bare som jeg har sagt, snakket fortsatt om det, og la ikke merke til at folk er litt sånn dum foreleser som prater om Outlook og Hotmail samtidig. En MDA i Linux-verden kan for eksempel hete Procmail. Hvis dere ser det navnet, så vil det være det. En MTA, en SMTP-tjener, det er da Exim, eller Postfix, eller Qmail, som vi skal lære om. Og i gamle dager så var det Sendmail. Mail User Agent. På en Linux-maskin så er det standarden hvis man bare har kommandolinja, og det beste programmet heter MUTT. M-U-T-T. Og det kan det tenkes at dere har lyst til å installere. Så da er det apt-get-install-mutt. Jeg kommer helt sikkert til å vise det i løpet av kurset. Men det gjør at du da kan lese e-posten på kommandolinja. Den her e-postmeldingen som vi så i stad, som vi brukte litt tid på å gå igjennom, den finnes det selvfølgelig en standard for. Request for comments, som rett og slett betyr at det her er en standard. Vi er ferdig diskutert, og så har den et eller annet nummer.
Noen folk går rundt og husker de numrene der, det gjør ikke jeg. Men der står det beskrevet nøyaktig hvilke felt som er, og hvilke verdier, hvis det er noen faste verdier de skal ha. Og det går det an å lese. Det som da er litt tungvint, er at denne protokollen, eller formatet, var beskrevet bare for ASCII-tegn, eller US ASCII. Så når man skulle ha stått det for europeiske språk, for eksempel, med norsk som er æ, ø, å som et problem, så måtte man legge til en utvidelse. Og du vet også at det er en utvidelse hvis man skal ha binære dokumenter sendt til det her. Så da bruker du MIME. Og det er i utgangspunktet, kan du gå tilbake en side. Det er i utgangspunktet veldig enkelt med de her tingene. Det MIME for eksempel bestemmer hvilken innholdstype det er. Dere så det var tekst-plain. Hvis det er et bilde, så er det image-bildeformatet, altså den filendelsen der, image-png. Samme som i HTTP, så det er gjenbruk. Og vi trenger egentlig ikke vite noe mer enn det vi så på det eksempelet i stad. Det er mer enn nok til å på en måte skjønne hvordan en melding ser ut. Så da hopper vi til å sende det her. Og du ser at den er da request for comments 2821. Så vi har lagd hånd i hanske, den ene før den andre. SMTP, Simple Mail Transport Protocol. HTTP, Hypertext Transport Protocol. Så dere kommer til å lære de her TP-ene hva det er for etter hvert. Og den støtter egentlig et veldig begrenset sett med kommandoer. HTTP, de hadde egentlig bare tre kommandoer vi brukte. Get, post og head. Det håper jeg dere husker. Det var kommandoene vi brukte i HTTP. I SMTP så er det mail from, recipient, altså hvem som tar imot det, og så data. Egentlig bare de tre. Men du har kanskje behov for å slå på kryptering. Du har kanskje behov for å støtte mer enn US ASCII. Så derfor så fant man ut at vi må utvide det her. Og det er den som kalles ESMTP, eller Enhanced. Men når vi prater om SMTP i dag, så er det alltid den utvidede versjonen. Så vi snakker om den som har et større sett med kommandoer. Og det som er litt kult er at når du kobler deg til en SMTP-server, så vil den som regel fortelle deg hvilke utvidelser som er tilgjengelige. Så det må vi prøve etterpå. Men kommandosettet er veldig enkelt. Hvem er det fra? Mail from. Hvem er det til? RECPT, for recipient. Og så data, for å beskrive selve meldingen. Ikke noe avansert i det hele tatt. Det er selvfølgelig veldig tungvint å sitte og skrive en helt melding i terminalen i stedet for å bruke e-postprogrammet ditt. Men i utgangspunktet så kunne du gjort det. Protokoll. Nei, innskyld, port. 25. Det er den standard porten for å sende e-post. Noen som har prøvd å sende e-post hjemme, altså når man sitter på en eller annen ISP, har kanskje oppdaget at det ikke går, og så får man beskjed om å bruke port 587, hvis jeg ikke husker feil, som er det som kalles submission. Og det er rett og slett for å begrense mengden med spam. Så på submission 587 så må du oppgi brukernavn og passord. SMTP-porten er alltid helt åpen. Fordi at hvis du skal kunne sende e-post til hverandre, så må det være et åpent system. Hvis alle sammen skulle hatt konto rundt på alle maskiner i hele verden for å sende e-post, hadde det ikke funket. Så da er det helt åpent. Port 25. Ja. TCP. Ja, vi har ikke snakket så mye om det. Men det står for Transmission Control Protocol. Det betyr i dette tilfellet her, kanskje vi skal la det ligge. Det betyr i alle fall at hvis det skjer noe gærent, så vil den prøve på nytt, og den vil oppdage dem en gang. Kanskje vi kommer tilbake til det. Det er to måter å kommunisere pakkene på IP, altså på internett. UDP og TCP. Vi lar det ligge akkurat nå. Det er mer enn nok å lære seg SMTP. Så her har vi kommandoene. Den første som sier, før så var den, du må faktisk ha med den kommandoen der også. Hvor du sier hallo, altså hello. Vi skal gjøre det her etterpå, altså. Men, og da sier du, etter den, så sier du gjerne navnet på maskinen du sitter på, for å bekrefte at det er det du er. Hvis noen lurer på hvorfor det er skrevet feil, så er det for å si fra at det her, vi ønsker den utvidede varianten av SMTP. Opprinnelig i SMTP så sto det selvfølgelig hello.
bare helt vanlig. Og så bytta de det om. Så det er det vi skriver. Hello og maskinnavnet, og så er det mail from, og da er det din genuine adresse som du sender fra. Den du skal sende til, bare adressen, ikke navnet eller noe sånt. Og så data. Og etter data så kommer da selve e-postmeldingen, den som vi så helt i begynnelsen. All den teksten med headerne, og så mellomrommet, og så linja. Og så helt til slutt så slutter du vel med en kjekk liten quit. Men pass på at den siste linja er en som inneholder bare et punktum. Hvis ikke så tror den at den quit-kommandoen hører til e-postmeldingen. Det vil dere oppdage hvis dere prøver det. Dette må vi prøve etterpå da. Det er alltid like gøy hver gang det fungerer, og like frustrerende hver gang det ikke fungerer. Men det er de her tre som er sentrale. Og de her er det ikke så lett å jukse med da. For at, hvis du gir feil mail from adresse her, så vil de fleste systemer stoppe deg. Fordi at da bruker du kanskje en e-posttjener som du ikke har lov til å sende fra. Det kommer vi tilbake til. Og hvis du sier feil adresse der, ja, da sender du e-posten til feil adresse da. Så du må sette den ekte adressen der, hvis ikke så havner den en helt annen plass enn det du ville. Problemet dere ser her nå, det er at de to tingene her er helt dekoblet fra selve meldingen som du skriver etter data. Det er ingen korrespondanse mellom de der to og hva du skriver i e-postmeldingen din. Så du kan gjerne gi deg ut for å være Bill Gates. Det er null problem å gjøre det i meldingen her. Hvis du prøver der oppe å skrive bill.gates@ms.com, så vil du sannsynligvis få beskjed om at det ikke går. Det kan vi jo prøve etterpå. Men det her er essensen. Det her er SMTP. De her tre eller fem kommandoene hvis du vil. Pluss at du må vite hvordan en melding ser ut. Og that's it. Det skal vi prøve etterpå. Men først skal vi prate litt om problemer. Ja, kan ta de her feilkodene først. Eller kodene først da. Responskodene er de samme som for HTTP. Så 200 er at alt er i koden. Alt er i orden, ikke rekorden. 400 er en eller annen midlertidig feil, og 500 er permanent feil. Hvordan var det der på HTTP? Det var en liten forskjell at 400-feil var egentlig brukerfeil, mens 500-feil var en feil på serveren. Men mønstret er i hvert fall det samme. Og det er fordi de som har laget disse tingene jobber sammen. Her har vi MIME. Og det er litt sånn... Jeg nevnte så fort, så veldig kjapt det her med innholdstyper, eller content type da, og sånne ting. Ja. Jeg har ikke så veldig lyst til å si så mye mer om det, fordi at det blir fort veldig rotet, men en ting kan dere i hvert fall kjenne til, det er den her som heter Quoted Printable, hvor du tar rett og slett og gjør om de her tegna som er utenfor US ASCII til en annen representasjon. Jeg går ikke rundt og husker den der mappingen. Det er dataprogrammer som gjør. Men poenget mitt er at hvis dere plutselig i en e-post ser den her, så begynner med lik, og så en E eller en F, og så et tall, den kombinasjonen der, på en plass hvor dere forventer å få en E eller en O eller en Ø, så er det fordi at meldingen er sendt som quoted printable, mens e-postprogrammet ditt ikke har oppfattet det. Da er det som regel noe feil i headerne. Ja, ok, så kan dere si, å ja, det er det som er problemet. Og hvis dere da er veldig kyndige, så kan dere ta den der meldingsteksten og lime den inn i en fil, og så kan dere lage et bittelite program som tar og konverterer alt sammen, ikke sant? Det gjør dere lett i Python eller PHP. Poenget mitt er bare at det er litt artig å kjenne, vite hva som foregår da. Ok, så den der liker seg, ja, ok, det er for da at SMTP er en sånn, eller e-post, standarden er så gammeldags at den faktisk ikke støtter å, så den må konvertere det til noe annet. Det som vanligvis skjer i dag, det er at du sender det enten som 8-bit eller som UTF-8, og du ser det helt vanlige norske tegn i meldingen. Det fungerer helt fint. Men det der er i hvert fall en ting som kan skje. De binære filene de blir kodet om til hekskode og sendes som ren tekst. Hit var det jeg egentlig ville nå da, for nå har vi pratet mye, og vi kan ha litt tid igjen før pause. Hva er problemet med e-post? Tre ting. Vi har nevnt spam allerede, og så det som kalles relay, det nevnte jeg i sted uten å
forklare hva det er. Så relay, det betyr at e-posttjeneren tillater å sende e-post for hvem som helst. Det betyr at du kan utgi deg faktisk for å være Bill Gates at ms.com, altså for microsoft.com eller whatever. De fleste e-posttjenere er satt opp sånn at bare de som tilhører den organisasjonen har lov til å sende for dem. Så for eksempel hvis dere prøver å sende e-post via høyskolen sin e-posttjener, så er det en forutsetning at e-postadressen din faktisk slutter på himmelde.no, for det er den e-posttjeneren på høyskolen har ansvaret for det, eller stud.himmelde.no. Så e-posttjeneren som sender e-posten, den sjekker om personen har en tilhørighet. Hvis den ikke sjekker det, da er den altså det vi kaller et åpent relay eller open relay, og den kan sendes e-post for hvem som helst. Utgi seg for å være hvem som helst. Og det der er den vanligste måten å gjøre både spam og for så vidt phishing på, men ikke nødvendigvis phishing. Jeg vil si at i Norge i dag så er ikke det noe lenger noe problem, fordi at det er så kjent angrepsvektor at de fleste klarer å la være å gjøre den der feilen. Det er rett og slett en konfigurasjonsfeil i tjeneren. Ja. Kan vi teste om det er sant? Ja, vi skal teste det etterpå. Infiserte maskiner på nettverket ditt. Kjempeproblem. Utrolig gøy å være administrator når du da får e-post fra noen andre, hvor du hører da at en eller annen maskin har sendt 100 000 e-post i går. Ja. Og hvis du da er en dårlig systemadministrator, så visste du ikke om det. Så det som typisk skjer, det er at du overvåker nettverket ditt, og du ser på utgående og inngående trafikk, og du vil oppdage det der selv. Men det er et kjempeproblem, fordi at de fleste brukere er, skal vi se, ikke idioter, uoppmerksomme, heter det. Så når det kommer et vedlegg som, fra noen som de kanskje tror de kjenner, så klikker de jo på det, og så blir jo maskinen infisert, og veldig mye av det en maskin brukes til, det er å sende e-post. Dere vet også at det kan brukes til denial of service attack, kanskje distribuert også, altså kan brukes til mange ting, men i alle fall til å sende e-post. Så hvis vi driver et nettverk, så må vi overvåke det. Kjempeirriterende. Det andre vi sliter med, det er innkommende spam. Har dere vært ned på IT-senteret en tur? Nei, dere har sluppet det. Alt har fungert greit for dere. Det er veldig, veldig bra. Men de har en sånn fin skjerm på veggen sin, hvor du har en graf, og så ser du hvor mye som er spam, og hvor mye som er reell e-post. Og da pleier spam-mengden å ligge mellom 90% og 98%. Det er her på høyskolen. Og det der er ganske typisk for hele verden. Og det er utrolig ressurskrevende. Fordi at man må jo filtrere det, ikke sant? Så må man tune det hele tiden. Og det finnes masse teknologi rundt det her. Vi kunne ha holdt til bachelor i spamfiltrering. Så det skal jeg ikke begynne å prate mer om, enn å bare si at det er et kjempestort tema. Og så skal jeg nevne noen nøkkelord på hva slags teknologier som man kan bruke. Så de skal jeg ta nå. Så løsninger, de her matcher litt de punktene som var i sted, ikke sant? Så relay, det fikser du immer lett. Det er bare å konfigurere e-postkjenneren riktig. De fleste er som standard satt opp rett, men hvis man dummer seg ut, så kan man åpne opp. Overvåke infiserte maskiner, det er rett og slett bare å overvåke trafikken på SMTP-protokollen. Hvis det plutselig kommer en sånn her som går rett opp, ja, da er det ikke dine ansatte som plutselig har begynt å sende mer e-post. Da er det en maskin som er infisert. Det er ingen som klarer å få det til å gå fra 100 meldinger om dagen til 100 000. Så effektive ansatte har du ikke. Skal du stoppe spam, så klarer du ikke å stoppe det selv. Altså du kan, det er noen grep du kan gjøre, men for å bli kvitt spam som totalt sett, så må alle sammen i hele verden innføre standarder som gjør at man kan kontrollere om det er lov til å sende den e-posten som faktisk blir sendt. Og da er det to standarder som er dominerende nå. Sender Policy Framework, også kjent som Sender ID, og Domain Keys, husker ikke. Jeg husker rett og slett ikke hva IM står for. Kanskje det er Domain Keys, Internet, Mail, det er ikke så nøye. Det er to teknologier som begge to gjør det samme. De sjekker om den e-posten som kommer til deg,
faktisk var lovlig sendt fra den e-posttjeneren som den kommer fra. Dere husker at for å stoppe relay så var det e-posttjeneren som sender, som sjekker om den personen der er den medlem av vår organisasjon. Altså er e-postadressen en del av vårt domene. Jepp, hvis den er det, så sender jeg den videre. Hvis ikke, glem det. Det de her gjør, det er at de står på andre siden, de står der hvor du tar imot, og så ser de at meldingen kommer, og så ser de på meldingen. Den avsenderen her, har han lov til å bruke den e-posttjeneren som den kom fra? Hvis den ikke har lov til det, så bare blokkerer du den blankt. Hvis den var i orden, så slipper du den igjennom. Og det her, det logges da i e-postheaderne, så man kan se det. Så du kan se sånne her meldinger fra Sender Policy Framework. Ja, den her var tillatt å sende, og så videre. Så hvis alle i hele verden hadde implementert en av de her, eller begge to, så kunne vi stoppet 90% av spammen. Det er litt sånn at det fungerer veldig bra i trafikken så lenge alle følger, eller de fleste følger trafikkreglene. Det er det samme her også. Hvis de fleste hadde fulgt her, men foreløpig så er det alt for få. Og så det siste tingen vi gjør for å begrense litt spam, det er som sagt at vi bruker submission porten 587, hvor folk må faktisk ha en konto og et brukernavn for å bruke tjeneren. Så det er de fire tingene vi gjør. Så det vi ikke prater om her, det er altså hvordan vi kan filtrere spam som allerede har kommet inn på serveren din. Så vi vet jo det at hvis det er veldig, veldig dårlig norsk, så skjønner vi at det er automatisk oversatt et eller annet tull. Vi vet at hvis de selger Viagra, så er det sannsynligvis spam. Vi vet at hvis det er skatteetaten og det står fyll inn navnet ditt, så vet vi at det også er spam. Men det går altså an å, det finnes masse programmer som gjør det her, et som heter Spam Assassin. Det finnes masse kommersielle løsninger som hele tiden overvåker den e-posten som har kommet inn. Og det som er da veldig sannsynlig at det er spam, det får dere ikke se. For hvis alle sammen hadde fått sett all e-posten sin, så hadde man jo deva. Og det der ser man veldig godt i Gmail, hvis man går inn i spam-folderen der, at der er det veldig, veldig mye. Og de filtrerer ut mye, mye mer enn det som vises der. Så det her er en hel industri. Så hva skal vi prøve å gjøre nå da, før det er pause? Prøv å sende en e-post da. Vi gjør det først. Ja, vi gjør det. Der. Når jeg skal sende en e-post, så har det ingenting å si hvilken bruker jeg er. Ikke sant? Da starter jeg bare opp protokollen, og jeg prater med e-posttjeneren. Så derfor, bare for å gjøre det helt tydelig, så nå var jeg root her. Her ser dere at jeg er Hans. Jeg kan til og med få det bekreftet med who am I? Så jeg er Hans. Bare for å vise at det trenger ikke være root for å kjøre protokollen. Så det jeg vil nå, det er altså at jeg vil koble meg til en SMTP-tjener på port 25 og sende en e-post. Ja, så hvordan finner jeg en SMTP-tjener da? Ja, her står jeg. Dere har fulgt med nå. Dere skjønner hvordan det fungerer. Dere vil skrive til verket. Dere har lyst til å prøve å sende en e-post, men ja, hvor er de her SMTP-tjenerne henne da? Skal jeg begynne å prøve masse forskjellige IP-adresser? Skal jeg gjette at det er smtp.himolde? Eller er det e-post.himolde? Eller er det mail.himolde? Eller er det outlook.himolde? Altså, hvordan finner man ut sånne ting? Noen som har en forslag? Ja, det fungerer faktisk ikke her, for at utviklerverktøyet, det gir deg masse informasjon i nettleseren om HTTP, men du har ikke noe tilsvarende verktøy på e-posten din. Det du kunne gjort, som minner litt om utviklerverktøy, det er å ha tatt en gammel melding fra en eller annen og gå gjennom received-headerne. Og så kunne du sett, ah, ja, det er jo SMTP-tjeneren til Høgskolen i Molde. Ja, hva hvis de endrer navn på den da? Og så er det jo veldig, veldig tungvint da. Andre forslag. Hva er lime som holder internett sammen?
Hva trengte vi når vi hadde HTTP? Vi skulle gå til dagblad.no. Hva var det første nettleseren vår gjorde? Yes, den går i DNS. DNS er limet som holder alt sammen. Så hvis du skal finne ut hva en SMTP-tjener er, så må du spørre domene, hva er SMTP-tjeneren din? Ok, da gjør vi det. Så digg. Vi spør altså domene himmelholder.no, hva er e-posttjeneren din? Og nå kommer det en bit av som dere ikke vet, men e-posttjener det er forkortet til MX, Mail Exchange. Og så kan vi ta short igjen. Ja, det er, og det der hadde vært vanskelig å gjette det. Det hadde dere brukt lang tid på å gjette at det er e-posttjeneren til Høgskolen i Molde, for der står det ikke Høgskolen i Molde i det hele tatt. Det står trendmikro.eu. Er det noen som vet hva trendmikro er? Yes, det er en antivirusleverandør som også har spamfiltrering. Som da betyr at Høgskolen i Molde har satt bort sin ytterste e-posttjener til trendmikro. De gidder i, unnskyld ditt avdeling. De orker ikke bruke så mye tid på det her spamgreiene. De lar noen som er eksperter på det gjøre det i stedet for. Ja, fair enough. Hvis du lurer på, la oss ta en annen da. Ja, UiB, de kjører det fortsatt selv. Universitetet i Bergen, og hvorfor det? Jo, for det er en mye, mye større organisasjon. De har en IT-avdeling som kan bruke tid på det. Så de har, men det som dere ser er rart er at de har, oi, de har tre stykk. Og det er selvfølgelig for at det skal være redundant. Så da er det sånn at jo høyere tallet er, jo mindre viktig er den. Så 0 er hoved e-posttjeneren, og så 10-eren der er den neste beste, og den på 100 er den tredje beste. De der tallene der, de oppgir man i DNS, og det forteller rett og slett en prioritet. Så 0 er det laveste det kan være. Det er det mest prioriterte, og så jo høyere tallet er, jo mindre prioritert er det. Jeg synes ikke det tallet er så viktig. Ja. Jeg synes bare det er så viktig at vi kan klare å finne ut hva som er SMTP-tjeneren. Det her kan dere, hvis dere går inn på Windows, skal vi se, NS Lookup, vi ser om vi får det til her også, himmelholder.no, er det så enkelt? Nei, der er det, det er protokollvern, syntaksen der da. Er det noen som husker det? NS Lookup. Ja. Ja, jeg bruker ikke tid på det, men du kan gjøre samme operasjonen på kommandolinja i Windows også. Men det jeg ikke husker nå, det var hvordan du spurte om den rekorden MX. Men i alle fall, du kan få tak i de her tjenerne, så da kan vi kontakte de. Så nå tenkte jeg at jeg skulle prøve å sende en e-post til Rolf. Tenkte jeg. Tellen heter Rolf. Og det er det siste vi gjør før pausen. Så da vet dere at Telnet, der kan du enten bruke nummeret på porten, eller du kan bruke navnet på porten, eller på tjenesten. Så her kan jeg skrive enten SMTP eller 25. Akkurat som at domenenavnet, så kan jeg enten skrive domenenavnet rolf.uib.no, eller jeg kan skrive IP-adressen. Ja, den sier 220, det betyr suksess, så sier han navnet sitt. Og så sier han fra at den her støtter eSMTP, ikke sant? Og så sier han fra hvilken server den kjører, Exim. Og så sier han fra hvilken klokke, hva klokka er. Og da skal jeg svare han. Og jeg LPC 160, ikke det? Og da vil han ofte fortelle hvilke tjenester han har. Og da ser dere at han støtter 8-bit. Pipelining, som gjør det mer effektivt å sende flere meldinger, og så start TLS, som er kryptering. Og så kan jeg faktisk også skrive help, hvis jeg skulle ha lyst til å få litt mer hjelp fra han. Mail from. Og nå har ikke jeg noen adresse på UiB lenger, så nå for moros skyld prøver jeg med min Gmail-adresse. Ja, den synes jeg var fin.
Hvem sender vi til? Og hvis jeg nå hadde skrevet til en adresse på UiB, så hadde den sagt at det var greit. For da hadde det vært sånn at jeg sendte en e-post utenifra til UiB. Men nå skal jeg prøve å bruke UiB sin server til å sende videre en eller annen plass. Ja, hvor skal vi sende da? Prøv å sende til Høgskolen i Molde da. Og da får vi den der. Hva står det? For det første står det en 500-kode, som betyr at det er en permanent feil. Og så står det rett og slett Relay not permitted. Jeg har ikke lov til å bruke Universitetet i Bergen sin e-posttjener til å sende e-post ut i verden. Jeg må gjerne ta kontakt med den for å levere en e-post til folk som jobber ved UiB, men jeg får ikke lov til å bruke den til å sende videre ut i verden. Det der er et relay som ikke er åpent. Det er stengt. Det er ikke lov. Hvis en sånn test som det her, hvis du prøver det her, og så du får at alt er ok, så er det et åpent relay, og det er en e-posttjener som er veldig ferdigkonfigurert, og da bør man egentlig si fra til systemansvarlig. Så det her gikk ikke så bra. Etter pausen så skal jeg prøve å sende en e-post med Høgskolen i Molde sin server, og da vil dere se at det går veldig, veldig fint. Men det er i hvert fall et eksempel på hvordan du kan teste om relaying går bra eller ei. Nå trenger vi 15 minutters pause.